Moro. De står med kontroller der. Ja, de kan ha hatt et kontroller med noe sånt da. Ja, her er det noe ekte Kina-greier, i hvert fall. Det er noe av det fetteste jeg har sett, faktisk. Se hvordan de beveger seg, det er jo... De står der og fjernstyrer dem, akkurat som sånne biler. Helikopter og sånt. Her er ekte Kina-stilen. Sammenføtte sove. Ja. Det var jævlig stillig.